Chess er til for deg, og nå lanseres Chess-sponsoratet, hvor du kan vinne støtte til akkurat det du driver med. Uansett om du hjelper med skateboard, fallskjermhopping, tango, yoga, jazzballett, tennis, sjakk, badminton, golf, surfing. Og gjør din greie. Gjør din greie. Og gjør din greie. Bare gjør din greie. Gjør din greie. Del dine opplevelser med oss på Instagram, og du kan vinne en sponsoravtale med Chess. Sånn at du og vennene dine kan gjøre mer av det de liker å gjøre.